på? Ja, Sajo, hvor er det vi er på vei nå? Ikke bli sånn her sceneskrekk nå da. Ja, men denne spørsmålet er, hvor er vi? Vi er i Nittedal, vi har lagt opp i skremmen, og vi skal fiske. Vi skal til... Fisch on. Korskattene. Vi har en gjestefisker i dag med høydesyke. Men han har med høydesyketabletter. Da kan du introdusere deg selv, da. Mathias Brandvik, jeg er 21 år. Hobbyfisker. Klar for å beinere! Gjestefiskerdagen, det er meg, Mathias Strandvik, 21 år gammel og hoppefisker. Vi skal til Korsvannet i Nittedal. Oi! Gikk det bra med bilen til Victor? Oi! Hva tror du? Tror du det er noe ørre i det vannet her, eller programmet? Åh, oh, det er Marki. Ser du Marken? Ja, det er pizzabakeren, for faen. Det er pizzabakeren. Har vi kjørt feil? Har vi seriøst kjørt feil nå? Da er du feil. Du, nå synes jeg bilen rister noe jævlig. Ja, den blir. Da ser du noen fisk, jeg. Jeg blir så lei meg, sånn her. Er det det vannet der? Ja, hva til faen? Er det kødder? Kjørte vi forbi her i går? Er dere med det? Jeg husker den der granen, den rustne granmaskinen-greia. Ja, og du husker den da? Men... Er det privatvei da? Eller privateid? Står ikke der. Nei, men jeg og Stian er ganske flinke på å åpne som bombe da. Husker du det, Stian? Den er bass. Ja, det her er frisket da, hvis det her skal vi ikke tro nå, at den bomben er lost. Jeg vet det er opp, og så gikk det ned der parvis hvis det går ned. Har dere dekningen? Jeg har faen ikke noen dekningen. Ja. Det er jo en strek nå. Der er den bomben åpen nå, var ikke den stengt i sag? Ja. Det var den. Jo, det var den, faen meg. Jo. Da er det ikke greit da. Lekker og sugar for meg. Skal vi se her. Råsjøstua, piperen. Vi kjørte mot Råsjøstua, det høres jo ganske greit ut da. Du må jo huske hvor, hvor det var i går da, Sergio. Nei, jeg feirer på Pete, jeg står ikke på navnet. Åh, nå har vi fått på deg Jarle Berntoft. Kom og ta og to mine hånda. Begynne kunne nå, kom og... Bare... Plutselig så bare... Faen! Jævlig irriterende! Var det god? Var det noen løkringer der nå? Det var verre i sted, altså. Du, det her slag... Er det ikke bare å ringe, Einar? Ja, svarer jo ikke. Åh, jævla dverg, altså. Ingen tjeneste. Takk for han. Men jeg tror den lader faktisk, tror jeg det. Ikke sånn, før jeg kom. Kidder Telenor og bare, ja, det er god dekning overalt. Så bare, nei, det var det ikke. Hvor mobilselskap har dere? Ja, om... Jeg kunne ikke sende en snap, og ja... Du har jo dekning, så sa du ikke det da? Ja, tar jeg etter faen, ja. Ring fra... Kan du ha oss uten at? Ja, jeg ringer deg. Faen, dere er... Det er... Det er... 40... 20... Nå må vi legge på sånn der... På Fisjon, sånn at alle damene ikke ringer en her og bare... Ja, til 84. 84. Det har tatt ganske lang tid å lage de skilta der, så her, folkens. Det er sånn hånd som peker hvor du skal. Den peker hvor du skal. Så tar han telefonen og ba, nei, jeg er ikke interessert i å kjøpe. Så ba han, det er ikke telefonselgen. Ja, nå ble jeg sliten, gutta. Nå er jeg så keen på denge. Ja, skjønner oss, men er det, nå er vi liksom svimmel, er det fordi det er høyt her oppe, eller? Spør høydemester, eller høydedoktor Sagio. Skal så flytte oss litt, ja. Ja, det er fare for kø her oppe. Fare for kø her, inspektør. Jævlig bra start på Fish on det her, altså. Vi er lost allerede. Halla, du, vi har kjørt oss bort på fjellet. Ja? Vi har kjørt oss bort. Åh, det er en vek da. Ja, men du vet, det ene krysset, der stod det pip. Det stod pip. Ja, hva står det? Det stod piperen, solo-observatoriet og noe annet. Ja, da vil jeg ta faen ikke, ass.
Saggio er jo en jævla dass da. Han har ikke følt med når du viste vei forrige gang, så han vet jo ikke en dritt. Brovald. Ja, det er riktig, mot Brovold. Men det var stengt i sted, da var bommen nede. Den har gått opp nå, liksom. Nei, hvis du ser på den nå. Det er jo så mye, faen! Ja, den var ikke der i går, da. Hvor er dere er henne? Hva er dere driver med? Ja, vi er... Hvor faen hvor vi er? Faen. Tomsak. Har du ikke noe GPS? Ikke noe kart? Hæ? Nei, vi trodde Saggio hadde... Saggio har jo gullfisk... Han har gullfiskhukommelsen, han var jo her og rekka i går. Men skal vi kjøre mot Brovold? Ja, dere skal kjøre mot Brovold, ja. Ja, hvem da gjør vi det? Ja, men... Det... Var det ikke bom der? Det var, jo, det var bom her i krysset. Men den ble lokket opp fordi vi har vært og rota i mellomtida, og da har den blitt lokket opp. Vi prøver nå. Det her er faen meg. Da får du veien, da. Ja, det her er bønder i byen, bare det er mot oss. Åh, skjøra, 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 skjøra! Yeah! Yeah! Bitches, man! Smooth at du landet tre her nå, små! Alle skal ha sovetelt. Alle skal ha sovetelt. Einar. Det går ikke gjerne svett hvis han har sånn samtidig. Jeg kommer til å ta jomfrudommen til Einar i kveld. Nå er det ikke enveiskjørt lenger. Det er svært. Det er bare å dra ut noen snure og begynne å denge, da. Ja. Men vi traff noen gutter i går, og de satte på vent til vannet, og satt der. Der. Nei, noen gutter? Ja, men det er der det er stort litt. Hæ? Jeg møtte noen gutter. Å, nå er jeg kompet! Hvor faen var det fast, jeg? De bor jo med en plass. Tror du å se deg selv? Å, Einar, 22 år fra Nesodden, meget sekk, og selvfølgelig. Det er ikke lov til å grille bål her, hvertfall. Fiskere... Nei, det er ikke lov med engangsgrill her, faen. Men du ser jo at fiskere er ganske glad i øl, da. Ok, det som gjør er bare å sette seg ned. Bare helt rolig. Altså, hold en lav profil, for at denne er kristallklart. Så fisken ser deg på god avstand. Så det er bare stikk helt stille. Og bare vente tilbake når du kommer så nærme at du har glemt å kaste på det. Og så er det bare å snike og gå litt kastet, da. Og når fisken vaker sånn der, så svømmer ofte en fast rute. Så når du ser... Så når du lønner seg, eller så følger litt med, eller så venter en 10 minutter før du begynner å kaste. Og så ser du liksom ruta, og så kan du legge flua i ruta til fisken før den kommer litt. Har vi klart å fiske, ja. Fyr sånn. Første fisken. Den var ikke svær, men. Nå skal den stegge retten på den stegge flya min. Ja, fisk om! Fisk om, fisk om, fisk om! Ja, det er litt størrelse på den, tror jeg. Å, å, kjøre, kjøre, kjøre. Der har vi den, altså. Sjekk den, da. Flere oppsummeringer, Gitta. Ja. Fikk munnørretten på 150 gram. Og livet er smooth, og sånn er det pølser, engangskrill. God kok. Det han sa, ja. Ingen fisk på hverken meg eller Saggio. Ja. Det er kaldt. Ja, skal vi vise frem ørretten? Nå er den litt sånn der brent i... I fleisen. Litt sånn der krøstet i fleisen, da, men... Her er den, vet du. Jeg tenkte å bare røyke den litt på bålet, og så ta den senere i kveld på grillen. Faen, den tønner skal bli ferdig nå, eller? Jeg tror det er sånn 20 minutter eller noe, før den blir ferdig.
Halla fans. Nå vet jeg ikke akkurat hvor mye klokka er, men tror det er ganske tidlig, ass. Jævla smooth vær. Fortsatt ikke noe vaking. Det er litt synd. Skal vi vekke de andre i teltet, eller? Klar for å fisse litt, eller boys? Gerald? Klar for å fisse litt? Fisse, fuck, det her er ikke bra. Jeg har ikke vilt gira, Gerald. Du har ikke militæret, da. Det ordner seg, da. Jeg tror klokka ikke 6 igjen. Ja. Hæ? Jo, nei, det sa Johan, bare ljuger. Klokka er ikke 6 igjen. Jo, det er den faktisk. Få se. Oi. Det er greit, da. Nå har han snurka en time lenger. Nå er det på tide å vekke opp. Victor Jäger Studio-style. Og nå er klokka 8, gutta, så nå er det faen meg på tide å stå opp. Men det er det. Nå er det faktisk 8. Ja, jeg tenkte å vekke dere med sånn her. Har du sett på? Faen! Faen, du veier jo seriøst 90 kilo. Har du sett på? Faen! Yes, da fikk jeg Gerald opp av posen. Og vi har vært og sjekket, og det skjer ikke en dritt. I går var det helt perverst. Det bare vaka overalt, og jeg og Gerald fikk en ørret vær. Dritgod stemning, og så dro vi tilbake til campen og la oss. Kjempebra. Sanjo, da er vi ferdige her. Ja, da får vi til et nytt vann antageligvis. Det er blåst mye her. Å, det er ikke penger! Så sliten. Sanjo, faen. Det var ikke for meg. Hvorfor tok du ut alle samtidig? Denne la en sist, den tar vi brått ut først da. Den sitter fast da. Ja, i fortommen, ikke dra. Det er bare å starte. Det er bare sykt. Nei, jeg er en sykt. Det blir ikke noe rumpeseks på deg, gutt. Jeg har hørt at det var tatt, eller vi hørte at det var tatt, hva da for meg, var det 15 fisk eller over siloen så langt år? Hæ? Nei, vi hørte det fra noen de møtte. Hva? Hæ? Nei, jeg vet ikke. Nei, men de sa det var tatt 15 ørret over i kilo. Hva gjør du da? Ja, det er ikke godt. Helt, har du fått barn? Ja. Det er en helt annen sak. Er det lovlig her? Hvis du har medlem av fiskeforeningen, så får du låne båt. Ja, det er det du sa. Og så får du låne garn. Ja, ok. Så da må du ta. Skal jeg si det? Ja, vet du, vi har bare hatt lettis i hele dag, for det der turen ditt har bare vært tull. Ja, bare vært tull. Det var sånn at alt driver og ryker og øyet og funker. Ja, vi fikk en øret da, den var så stor. Det var liksom, det var mindre enn flua vi brukte, og da er liksom, her vi tar vitsen bort. Ja, det er tur, heldigvis. Ja, det er ikke tur. Hvis ikke, så hadde det ikke vært mye, jeg tror, synes. Nei, det er sant. Nå er jeg bare kjent på å få kastet litt, har vi tatt det. Ja, vi må ha fått det. Oi! Nå er det gud, det er noe stykke nå, eller? Adjø! Faen, er dere 12 år gamle? Ja. Hva skjedde, hvor fikk du så lett i stedet? Nei, han sprayet så jævlig mye. Sprayet så jævlig mye, tenker du meg? Ja, han snakker og hører huet på hvordan han er. Gentlemen! Dere har kommet hit for å prøve å fiske litt, ja. Så her har guttene vært ute og hentet litt harv da, bare for å vise hva potensialet her er. Så du fisken hoppet her, eller?